leser Sne fra Sørlandet, og her er videoen med Best i 2014. De bøkene som jeg leste i fjor, som jeg synes var de beste. Og jeg har på meg Nisselue i dag. Litt fordi at jeg så sjelden får sjansen til å bruke den. Jeg synes den er veldig fin. Og litt fordi at jeg tenkte at dette med jul og gave og sånt er et flott symbol for boka. For en god bok er jo som en gave som du får, der du får opplevelse, du får tanke, kanskje du får nye følelser, og alt dette her mens du sitter og leser boka, og kanskje noe henger igjen etterpå. Så det blir en gave. Men den gaven som passer for deg, er ikke sikkert at det er den samme gaven som passer for meg. Jeg tenkte jeg bare skulle si litt kort om bøkene som jeg leste, sånn alt i alt. Jeg kommer ikke til å si hvor mange det var. Det får dere se på bloggen min. Der er det en side som heter Lest i 2014. Men jeg kan jo si at det var veldig mye forskjellig, og det tror jeg er en bra ting for å ikke gå lei når en leser en del. Lese forskjellige genre, forskjellig tematikk. Lese om noen som lever et liv du aldri har levd, for eksempel. Eller aldri kommer til å leve. Lese humor, spenning. Ja. Men sånn er vi jo forskjellige. Noen har lyst til å ha akkurat det samme som de har hatt før, og trives med det. Jeg kjenner at variasjon er tingen for meg. Og det er jo variasjon i form. Jeg leser jo mest bøker, men jeg leser jo litt blad, blant annet Julia Jenteblad, som jeg jo blogget om. Og så har jeg lest litt forskjellige format i året som gikk, i 2014. Jeg hørte på lydbok på CD, for eksempel mens jeg strikket, og mens jeg kjørte lange turer i bilen. Og så fikk jeg også sjansen til å laste ned e-bok på mobilen, så nå har jeg blant annet Hyperbowl and a Half, en grafisk roman som er utrolig morsom og trist på samme tid, på mobilen, på Kindle. Først barnebøkene. Der leste jeg jo en del forskjellig, og i året som gikk leste jeg blant annet noen klassikere. Jeg leste Peter Pan, jeg leste Ruffen-bøkene for første gang. Og så leste jeg en bok som jeg har glemt å finne frem, men jeg tror jeg finner den hvis jeg ser i hylla her. Her var den. Synne begynner på skolen. Jeg husker jo godt 2 hustelter tett, og denne måtte jeg bare ha. Så den kjøpte jeg på et salg. Og så var den beste barneboka, det ble Monstrene i Dunderly. Det er en utrolig herlig serie som Endre Lund Eriksen og Endre Skanfer har laget. Anbefales. Og så var det ungdomsbøkene, og der var det rett og slett veldig mange å velge mellom. Det var den gruppa av bøker som jeg leste mest av. Så jeg fant ut at jeg måtte dele det i drama og i spenning, dystopi. Og av dramabøkene som jeg likte best var 1957 av Jo Nevo, kontrafaktisk roman om hva som kunne ha skjedd i Norge hvis nazistene hadde tatt makta. Bad Boy Steroid av Annette Munch handler om en gutt som blir fattig i Oslo, og som for å få opp statusen sin må begynne å trene, og han kommer inn i boligmiljøet. Og så var det spenning og dystopi, og der var det 1 sekund om gangen av Sofia Nordin som falt mest i smak. Jeg likte jo veldig godt Teslas Loft av Neil Shusterman, og Flukten av Torbjørn Igland og Amund Høstsveen. Og så kan jeg si at jeg avsluttet en serie i fjor. Gone-serien av Michael Grant, siste boka Lyset, og spenning helt til siste slutt. Jeg leste ikke så veldig mye krim, men den jeg falt mest for var Fasandreperne av Jussi Adler Olsen. Beste roman som jeg leste i fjor var Bli hvis du kan, reis hvis du må av Helga Flatland. Første bok av 3 om en bygd som opplever det at 3 av guttene i bygda blir drept
av en bombe i Afghanistan under krigen. Jeg var nettopp på et foredrag i går der jeg fikk vite at 10 norske soldater døde alt i alt i Afghanistan, og 3 av dem er da i denne boka her, som Helga Flatland har tenkt seg. Veldig flott bok om hvordan forskjellige mennesker takler sorg. Og det som er også bra med denne boka er at den er skrevet både på bokmål og nynorsk. Det synes jeg er en fin vri. Anbefales. Og så var det den boka som jeg fikk flest treff på bloggen, da jeg kom med smakebit fra Om skjønnhet av Sadie Smith. Den traff meg virkelig. Den handler om en svart middelklassefamilie i USA. Jeg leste ikke veldig mye fantasy i fjor. Det virker som om både den bølga generelt holder på å dø litt ut og bli tatt over dystopier og så videre. Og jeg personlig som leser liker fantasy litt mindre. Og det skal litt mindre til før jeg blir lei. Men Hobbiten blir en vel aldri lei av. Denne klassikeren som jeg måtte kjøpe og lese før siste filmen kom. Og så var det de beste fagbøkene som jeg leste i fjor. Og da har jeg delt 2. Det ene er det som en litt flåsete kaller for selvhjelpsbøker. Eller det er jo selvhjelp, men det har kanskje fått et litt dårlig rykte på seg. Men for meg så var det hjelp. Kunsten å være voksen av Frode Thuen. Og Uperfekt, våg å vise hvem du er av Brené Brown. Og av de fagbøkene som var mer sånn at jeg lærte noe nytt, og som jeg ikke personlig bruker i mitt liv, men som gir meg et innblikk av andre sitt liv. Utilslørt muslimske råtekster. Her er det rett og slett norske muslimske kvinner som forteller sin historie. Og de har veldig forskjellige liv og forskjellige tilnærminger til det å være muslim på. Så den var utrolig interessant. Og så var det Ida Jackson, Morfar, Hitler og jeg. Veldig gripende. Og dels litt humoristisk og flott lesing. Om det å oppleve og oppdage at bestefaren som hun var så glad i, var en aktiv nazist. Jeg leste for et par-3 år siden. Når jeg først skal skyte noen, av Arnfinn Kolerud. Og nå har jeg lest, i fjor leste jeg Kom ikke inn i mitt hus, som er fortsettelsen på den. Og den var like morsom og veldig bra. Kampen for nynorske. Og jeg må også nevne denne som jeg kjøpte på Outland i Oslo. Dancing with Jesus. Her kan en bevege på den, og så danse Jesus. Hvis jeg hadde hatt magisk evne, så hadde jeg kunnet finne Havet i enden av veien av Neil Gaiman på biblioteket. Men jeg fant den ikke, jeg bare nevnte den her. Det var de bøkene som jeg hadde å snakke om i denne gangen. Og så håper jeg at du som ser på dette får et flott leseår 2015, og så ses vi igjen. Ha det!